bekreftelse fra gutter. Det liksom, det kommer aldri til å fylle noe tomrom som dere håper på. Men jeg begynte i hvert fall å leve et litt sånn der dobbeltliv. Okay. Og etter hvert så ble det ikke bare litt, men det ble liksom veldig. Og så bare gikk det sånn frysninger av tilgivelse gjennom hele kroppen min. Altså, det var bare the moment I became a Christian, liksom. Jeg var frysninger nå. Jeg trengte ikke noe mer enn det. Så jeg husker faktisk veldig godt når jeg hadde kommet til sånn 3 sånne program på vei, da. Da var jeg sånn, jeg strigråt i bilen, og slutter vi av sex for ekteskapet, eller så slår vi opp. Men jeg er ikke den mest sånn, som klarer å stå for det jeg sier. Så da ble det sånn, men vi kan være sammen et halvt år til og prøve. Og venninna mi, hun tok sitt eget liv. Og hun var fri til å gjøre det. Selv om jeg kunne ønske at Gud hadde stoppet henne, liksom. Da vil jeg og Ludvig, vi skal introdusere vår første episode for vår podcast som heter For et liv med Ludvig og Bjarte. Og ja, vi er bare egentlig veldig gira på å starte og få samtaler i gang, og vi har jo bare lyst til å skape et miljø der vi skal få folk til å vokse i tro, lære om hvem Gud er gjennom folks historier, og da prøver vi da å få gjester hver uke og se hvordan det blir, og vi er veldig gira på å bare se hva Gud kan gjøre med dette her da. For vi er veldig åpne, se hva kommer ut av historier, hva kommer ut av våre gjester. Og vår første gjest, trommevirvel, jeg hører alltid det, det er Miriam Omdal. Eller Miriam, det er noe nytt etternavn faktisk. Miriam Martinsen, jeg er jo vant med Omdal, for jeg er oppvokst med deg. Kanskje introdusere deg litt. Så jeg har jo kjent deg gjennom hele min oppvekst, og gjennom livet ditt så har du også drevet da som artist. Som vi også har lyst til å snakke litt om, og liksom prøvde å leve som artist, men også som, liksom, kan man kalle det ungdomsarbeider? Jeg vet ikke hva man kaller det. Og liksom, det er liksom den du er, og du har i hvert fall levd av artistlivet gjennom egentlig ganske mange år, og det er interessant, og det var Nuja, var det ikke det? Eller er det på en måte et band som D-Sound og Blåsmuffin, Need Music, litt sånn forskjellig. Det er liksom det er forskjellige gjenger. Ja, det blir det. Kanskje. Ja, det make jo sense det. Så det er i hvert fall litt sånn, det er en god venninne som jeg virkelig visste at jeg hadde lyst til å ha en samtale med, fordi spesielt du, Miriam, du har alltid hatt det i hjertet, for jeg har hatt mange venner, men det er alltid noen venner i livet mitt som har skilt seg ut, som liksom nesten alltid liksom, oi, hva er det Gud gjør? Altså du er den personen som ikke jeg må liksom, ok, hva tenker du om Gud liksom? Og du er den personen som tar med på, shit, jeg har lyst til å se Gud faktisk gjøre noe i min arbeidsmiljø. Det er det vi ønsker som podcast også, å ha folk som hører på oss ukentlig, og liksom, ok, ditt miljø kan faktisk bli en forskjell fordi du er der som kristen. Det kan bli et sted som det kan være exciting, det kan være spennende på en måte. Og jeg føler at du har liksom hatt den energien, eller hatt den DNA med at livet er på en måte, ok, hvordan kan Gud liksom bygge meg opp, hvordan kan vi gå fremover, hvordan kan vi hjelpe folk til å tro, fordi Gud har forandret livet ditt så mye, så hvordan kan det forandre andre? Det er det jeg har sett mye i deg, og har lyst til å bare gå dypt i det, høre liksom fra livet, de forskjellige tanker, og gjennom hva du har følt og tenkt da. Så da vil dere egentlig at jeg skal være sånn brutalt ærlig? Brutalt, wow. Vi burde kanskje egentlig kalle det da. Brutalt ærlig. Fordi podcasten heter For et liv. For et liv, ja. Dødskult. Er det ikke det? Ja. Selv om det satt seg ikke da. Nei, det var veldig kult. For et liv, det er jo for et liv, ikke sant? Vi lever. Så. For et liv. Men Miriam, kan vi starte med, fordi jeg synes det er litt interessant med artistlivet, for det er ikke så mange som lever det. Så hvordan kanskje hva startet liksom drivet til liksom, ok, kanskje å hoppe inn i artistlivet? For det første, kanskje jeg ikke ville kalle det artistlivet egentlig, siden jeg ikke er nødvendigvis sånn en person som er superkjent. Det er mer at jeg jobber som en vokalist, og så blir jeg liksom leid inn til å synge for på en måte band. Ja. Så det er egentlig det har vært hele tida. Men du har levd av musikk, det har du. Ja. Og så har jeg vært ungdomsarbeider på en måte samtidig, og
gjort en veldig sånn kombo der. Jobbet med musikk i kirka også, så prøvde å inspirere andre kids til å ville drive med musikk og synge og ja. For du var der i 6 år? Ja, men så var jeg i en ny kirke i 2 år, og så en ny kirke igjen i 2 år. Så til sammen har det jo faktisk blitt 10 år da, i Den norske kirke. Ja. Så Og da fikk du fritt rom til å liksom dele det du hadde på hjertet da, eller? ja, utenom kanskje i en av kirkene. Der var det plutselig stengsel, da, i løpet av Jeg var der i 1,5 år, og så ble det liksom stengt, på en måte. Hvordan ser det ut, liksom? Er det at de bare tar en samtale og sier 'dette vil vi ikke snakke om', liksom? Kort så kan jeg jo si at vi var veldig sånn uenige teologisk, og så var det en vikar som kom inn, som skulle ta over som sogneprest. Altså bare vikarsogneprest, men uansett så har jo den personen da høyere rang enn meg, selv om den er bare vikar, på en måte, og da bestemte den personen hva vi andre kunne gjøre. Og så ble det litt drama ut av det, fordi hun var på en måte litt dramatisk, og så tror jeg kanskje det trigga noe i meg, fordi at jeg følte liksom det var litt sånn, det her var en åndelig, sånn skikkelig åndelig kamp. Og de ville på en måte, hun ville til slutt liksom nesten kaste meg ut, sånn, og da ville ikke jeg på en måte la henne kaste meg ut, for jeg bare tenkte sånn, nei, men vi må ikke la henne vinne, så det ble på en måte nesten en sånn kamp, der hvor jeg og konfirmantene var på en måte på lag, og så, det ble liksom ikke helt sånn bra, og så til slutt så måtte jeg egentlig bytte kirke, men det gjorde hun også, så vi gikk på en måte hver vår vei. Men det endte liksom ikke vakkert og med forsoning. Så hvis jeg møter henne igjen, så har jeg veldig lyst til å liksom egentlig snakke om det. Men det ble ikke en fin avslutning da. Fordi altså på en måte så prøvde vi, men hun tok hun tok ordene på en måte og vridde de, og så til og med min bønn om tilgivelse på en måte ble til og med vridd om til at jeg var svak og selvopptatt på en måte, så det ble feil uansett, følte jeg. Ja. Så det er kanskje liksom, det var det hardeste jeg opplevde i Den norske kirke, sånn sett. Men jeg har jobbet på en måte hele tiden med en annen prest som vi har vært veldig, veldig innsynk i forhold til teologi og tro. Så der kunne jeg ønske at jeg slapp å slutte, men det måtte jeg nå. For det jeg skal ha baby og flytte og alt. Ja, du er gravid, du har jo ikke sagt det. Det må jo... det må man si. Hvor langt er du på vei? Du har noen uker igjen bare, er det ikke det? Ja, det er en måned igjen, 29. er det i dag, og jeg skal føde 28. Ja. Hvis det blir på termin, da. Who knows, kanskje skjer i dag med meg. Ja, så ja. Men du nevnte at du fikk dele vitnesbudet og sånne ting med konfirmantene. Hva er på en måte vitnesbudet? Eller hva delte du da? Hva det på en måte er. Ja. Fordi jeg vokste jo opp faktisk her, på denne veldig nydelig vakre basen, og med en far og mor som kristne. Kanskje ikke de mest vanlige kristne egentlig, fordi de gikk jo ikke i kirka, liksom. Vi gikk ikke noen fast kirke, for eksempel. Hjemme hos faren din? Ja, og vi gikk ikke i kirka sammen, og jeg kan ikke huske at vi liksom ba så veldig mye sammen heller. Men vi sang jo for maten, liksom. Men de var jo på en måte, de var forbilder liksom hele tida i forhold til det med å tro. Altså de trodde jo åpenbart veldig sterkt på at Jesus liksom var det beste som hadde hendt de, og at det var meningen med livet, at de skulle bare snakke om han resten av livet, og liksom at de var så veldig, veldig takknemlige for barna sine. Jeg har følt meg som liksom en velsignelse hele mitt liv, fordi at de har vært så opptatt av at tenk at vi fikk dere. Det er jo Hanne, liksom, søstera mi. Det er kult. Ja, så den følelsen av å være sånn skikkelig ønska, den har virkelig vært der. Men så fikk jeg ikke til å få meg venner i barnehagen. Det var sånn,
Jeg sier det fordi det hadde kjempepåvirkning på livet. Men det kom til et punkt i livet der hvor jeg ikke hadde så lyst til å nødvendigvis være helt som de friskolebarna. Jeg synes de var litt sånn goody girls. Ikke guttene da. De var kule. Ikke guttene. Nei, greit. De var jo rebeller og da måtte de jeg egentlig vil bli som litt, tror jeg. Så jeg begynte å henge med de og ikke deg der, Berthe. Du var liksom Jeg var ikke rebell, tror jeg. Ikke nok, i hvert fall. Nei, ikke nok. Nei, men jeg begynte i hvert fall å leve et litt sånn der dobbeltliv. Og etter hvert så ble det ikke bare litt, men det ble liksom veldig sånn full on dobbel skolen var en ting, og på McDonald's jeg begynte å jobbe på McDonald's, og på byen liksom ble jeg en ting. Så det var liksom 13-14 års alderen, eller nei, det var etter jeg var konfirmert. Så, og før jeg flyttet når jeg var 16, så det var sånn cirka 14-15 da. Da måtte jeg teste ut alt som var. Og jeg tenkte at hvis jeg skal på en måte offre alle de tingene her for å liksom være sånn sånn gudjente, som jeg på en måte tenkte at det het, sånn god kristen, sånn som de på skolen var, Solveig og Shiny og sånn, så må jeg i hvert fall vite om det er på en måte, om det har noe for seg. Og til nå så har ikke jeg opplevd noe sånn at Gud hverken finnes eller kan. Jeg har bare sett han i mamma og pappa. Men det er jo ikke nok, fordi de er ganske gamle, og jeg har jo ikke sett han i vennene mine. De er jo på en måte bare at de følger foreldrene sine, det ser jeg jo. Jeg er ikke dum, liksom. Så jeg må nok på en måte liksom Du ønsket å oppleve at det var verdt det, på en måte? Eller du trengte en bekreftelse på at det var ekte, eller? Ja, er Gud ekte, liksom? Følte du at du hadde litt et spørsmål, er Gud ekte, egentlig? Eller var det aldri noe tvil om det? Fordi jeg også, på en måte, i mitt liv så har jeg kan aldri si at jeg har alltid trodd på Gud, men det er ikke alltid at livet mitt så sånn ut som at jeg trodde på han, nødvendigvis. Men det var liksom et punkt i livet mitt hvor den overbevisningen førte til at livet mitt forandret seg, da, sant? Men det har aldri vært et spørsmål om Gud er ekte. Men er det litt sånn det var for deg, da? Føltes det? Eller lurte du på om han fantes? Ja, jeg trodde ikke egentlig at han var ikke ekte, nei. Jeg tror bare at det ble litt for uoppnåelig, kanskje. Men så mange som var så perfekt kristne, liksom? Altså, det er liksom vanskelig, fordi det er jo følelser mest av alt. Ja, du følte... Jeg følte jo ingenting. Du følte ingenting, ja. Jeg følte ingenting når jeg var i kirka. Det føltes bare ut som vi var masse venner som i hvert fall hadde et fellesskap. Og selvfølgelig, det var jo om Gud, men jeg skjønte ikke hva Gud var. Jeg hadde jo ikke noe kunnskap. Ja, for du er også kanskje en person som også ønsker å få en følelse, altså det er på en måte, det er viktig for deg å liksom connecte på en følelsesmåte til Gud også. Så det make jo sense at hvis ikke du hadde noe connection på følelsessida på en måte, så var det sånn der, er det der liksom? Ja, litt kjedelig og litt påtatt. Ja, kanskje et spill, men det var liksom ikke som om, det var ikke et skuespill. Men jeg skjønte fortsatt ikke, det ble uforståelig og liksom far-fetched, uomgripelig, kanskje er ordet. Det ble det. Ja. Og i tillegg så drev folk og snakket om altså de som kom innom for eksempel snakket jo om ekte opplevelser med Gud og sånn, og da var det sånn, ok, men før jeg får det, så vil jeg i hvert fall gjerne oppleve hva Gud tåler da, av meg. Altså sånn, tåler han at jeg velger å ikke tro på han en liten stund? Tåler han at jeg drikker alkohol? Tåler han liksom at altså vil han bli kjent med meg, eller vil han bli kjent med den som er sånn friskolebarn? Som liksom, ja.
hvis dere skjønner. Ja, men vil han bare ha den perfekte Miriam? Mm. Eller vil han ha den Miriam sånn liksom, ja, altså personen deg liksom? Ja. Men når du reagerer eller gjør det riktige, da vil han ha deg. Men hvis Ja. du gjør det riktige, Ja. så er han liksom, ja, da dropper vi Miriam. Da går vi videre til Bjarte, ikke sant? Ikke sant? Ja. Fordi at hvis han da hadde valgt å gå videre, så var det greit for meg, på en måte. Det var jo kanskje litt det jeg forventet at han skulle, egentlig. Ja, det er kanskje det var. Nå lærer jeg ting om mitt eget. Det er derfor vi snakker sammen nå. Ja. Mhm. Var det noe vendepunkt, liksom, eller opplevelse, eller en person, samtale, noe som ble viktig for deg, eller? Ja, fordi at det ble veldig mye løgner etter hvert. Jeg har kanskje lært litt mer om løgn i det siste. Det er jo at på en måte man blir, altså man spalter seg selv, så man blir egentlig to versjoner av seg selv, da. En som forholder seg til den løgnen, og en som egentlig vet sannheten. Og så switcher man litt. Man er på en måte i to verdener, og jeg følte meg veldig sånn, da, at jeg visste hverken om jeg sto her eller sto her. Fordi til mamma og pappa så kunne jeg jo faktisk ikke si sannheten. Hvis jeg bare hadde kunnet det, da tror jeg jeg kunne vært i den rebelske perioden min en lang stund. Men siden det ble så mye løgner, det var løgner som gjorde at jeg måtte ta et oppgjør med hele den rebelske tiden. Men hvor i din alder er vi nå, på en måte? Jeg er fortsatt 14-15. Ja, fortsatt på ungdomsskolen, liksom. Ja. Det er en kul måte å se det på, at du faktisk splitter deg selv nesten. Ja. På to verdener. Ja. Veldig kul måte å se det på. Og så klarte jeg ikke å se mamma og pappa i øynene. Og det var egentlig ganske, altså det er jo som å se på sola, egentlig. Jeg måtte egentlig kunne det for å få liksom livsnæring. De var liksom en veldig stor del av livet mitt, egentlig. Selv om jeg hadde kanskje trekt meg litt unna det da siste året. Men det var fælt, fordi at det var som å på en måte leve i et mørke, liksom. Uten dems godkjenning, på en måte. Jeg husker særlig en 17. mai, der jeg våkna opp, og 17. mai var liksom alltid yndlingsdagen min, fordi pappa gjorde så mye crazy. Og drev og Jeg snakker om en far som er liksom all over the place, så er det William Soppa, altså. Sigurd er dialekt, måten han snakker på, måten han bare er på, er liksom kjempegøy, altså. Ja, det er veldig sånn eksentrisk og til stede. Så på 17. mai pleier han alltid å være sånn ekstra, fordi da kan man jo snakke med alle på en måte naturlig, og det er jo det beste han vet, så da tutet han på alle, og stoppet bilen og snakket med alle, og søstera mi syntes det var kjempefløtt, men jeg pleide å synes det var kjempegøy. Så, men den dagen så var det liksom, jeg var trist, og det føltes veldig rart å være trist på en sånn dag som jeg visste egentlig pleide å være veldig gøy, så jeg ble enda mer full av sorg når jeg var i bunaden og var trist. Det føltes veldig sånn rart, og da skjønte jeg liksom at ok, jeg må i hvert fall, ja, nå må jeg prøve noe nytt. Fordi foreldrene dine visste ikke om drikking og hele den pakka der, liksom? Jeg tror kanskje pappa visste litt om det, men han brydde seg ikke så mye. Han var sånn, ja, men Miriam, gå og lev livet. Du, prøv alt, smak og kjenn det, Herren er god. Det var den Jesus der, ja. Jeg var sånn, greit, prøv alt. Jeg tok det jo litt bokstavlig det han sa også. Han var jo sånn, liksom, ikke liksom hold tilbake. Du må jo bli kjent med Gud selv. Det han basically sa var, jeg stoler nok på Gud til at han er ekte, til at du kan finne han helt selv. Jeg trenger ikke å presse deg. Eller tvinge fram noe hos deg, eller prøve å liksom legge rammer og følge denne smale veien her, liksom, fordi himmelriket er lite. Sånn, liksom. Ja. Så noen ganger så hentet han meg på byen, men han visste ikke at jeg hadde drukket med at jeg liksom late som jeg var den der kristne på byen som sikkert hadde liksom misjonert på gata, liksom, eller noe. Ja. Han skjønte ikke at jeg var den som liksom hadde tatt i hvert fall ett drag av den weed-røyken, eller hva det var. Og da var jeg 14, det er liksom, det var ikke bra. Så, men vendepunktet, som jeg bruker lang tid å komme her, vendepunktet ble at, shit, jeg må gjøre noe, kanskje jeg skal prøve å gå i den kirka jeg pleide å gå i før.
frisk, liksom. Det var jo ikke så lenge jeg hadde vært borte, men det var på en måte lenge nok til at jeg følte at det var en stor terskel å gå inn igjen den døra. Det make sense, det er bare halvt år eller et år borte når du er så ung. Jeg tror jeg hadde kanskje vært innom, men ikke med liksom hjertet. Det hadde vært mer sånn, bare for show. Ja. Så da, denne gangen så skulle jeg jo liksom prøve å være liksom innom, og være der med hjertet, og prøve liksom å være ærlig eller noe sånt. Og det visste jeg ikke hvordan det kom til å se ut, men det var veldig spesielt den dagen. Han Jon Arne, jeg er ganske sikker på at det var Jon Arne, han sa, i dag gjør vi det litt annerledes. Vi skal stå i en sirkel, altså vi skal ikke ha på en måte vanlig møte med tale, så vi skal stå i en sirkel, og så skal vi si noe vi angrer på, liksom, til Gud. En synd, eller noe som plager deg, liksom. Så jeg bare, nei, da må jeg liksom si det høyt, eller hva skjer? Men så sa han at ja, vi skal gjøre det samtidig, så da kan vi gjerne rope liksom sånn samtidig. Og så bare gjorde jeg det da, jeg ropte ut, jeg lyver så mye! Liksom, jeg ropte det ut. Jeg var egentlig sånn, Det er kult. jeg må gå all in nå, fordi jeg er sånn all in girl, så hvis jeg først er her, så gidder jeg ikke å prøve sånn halvhjerta. Da kommer det i hvert fall ikke til å funke, tenkte jeg. Men ja, nei, i det jeg sa det var helt insane. For da bare var det sånn duff. Og så bare gikk det sånn frysninger av tilgivelse gjennom hele kroppen min. Altså, det var bare the moment I became a Christian, liksom. Jeg var Jeg frysninger nå. trengte ikke noe. Ja, gjør du? Ja. Det er gøy. Ja, nei, fordi at det var bare, altså, sannheten skal sette deg fri. Da skjønte jeg i hvert fall, da skjønte jeg den. Ja. For den, Det var et sjekk. ja, The truth. Ja. Så da ble jeg liksom og så tror jeg også fikk sånn stemmer inn i hodet, sånn derre Miriam, liksom, du har ikke skuffa meg. Liksom, Det var det øyeblikket var det nesten. Ja, det øyeblikket så var det bare sånn, du har ikke skuffa meg, du tilhører meg. Og jeg elsker deg, og jeg har tilgitt deg, og liksom, jeg har alltid tilgitt deg. Du kan ikke gjøre noe i framtiden heller, bare følg meg, liksom. Vær her, liksom, med meg. Men bare tanker da, eller følelser, liksom, for det er jo Gud som sier noe til deg, ikke sant? Men du sier at det oppleves som tanker, Eller som en stemme. eller stemme, eller hvordan Ja, det er liksom vanskelig, fordi det er så lenge siden, så er det sånn, det var i hvert fall ikke en audible stemme. Er jeg ganske sikker på. Men det er liksom det er bare en sånn visshet da, om at, ok, disse tankene, det er Gud som sier et eller annet, liksom. Jeg tror kanskje det er like sant som på en måte tanken om at jeg er trist på 17. mai. Altså det er bare sånn, man kommer på en sannhet som er egentlig en slags sånn epiphany. Så jeg tror ikke det er på en måte noe mer enn det. Det er bare sånn en sannhet som kommer til et menneske. Og da er det sant, og da gjør det noe med og jeg tenker jo at Gud, han har liksom de gode stemmene, og djevelen har på en måte altså løgnene. Så på en måte hele tiden, tanker kommer jo fra djevelen hele tiden også, om at jeg for eksempel ikke var god nok og kunne ikke se mamma og pappa i øynene, og jeg kunne ikke si de hva jeg egentlig hadde gjort. Det var jo bare tanker, så er det bare fra meg, eller er det fra liksom Satan selv, liksom? Jeg tenker at han er en stor løgner og har mye makt over tankene våre. Så om det er de tankene jeg på en måte lar snakke til meg, så er det jo å la fienden vinne, liksom. Mens der og da så var det bare sånn, siden jeg hadde sagt sannheten, så var det som om fienden bare måtte liksom crumble. Og da var det plutselig på en måte plass til de andre tankene som plutselig da ble hørbare. Det var liksom, det er det kanskje. Så om det var på en måte en stemme fra Gud, eller om det er på en måte mine tanker, det er i hvert fall
plutselig så hadde jeg muligheten til å høre de tankene som Gud hadde lyst til å si. Tok du vekk liksom løgn, altså. Jeg Ja. lyver. Jeg lyver så mye. Det var bare én setning med sannhet som skulle til. Så etter det så dro jeg på Kvitsøy, en sånn videregående skole, der jeg visste at det liksom sikkert bare var kristne, og jeg hadde lyst til å bare liksom leve et nytt liv. Så jeg måtte liksom vekk, og det var ikke som om jeg akkurat drømte, fordi mamma og pappa også skulle liksom flytte, og det ble naturlig liksom, men det ble en veldig sånn fin overgang. Du har opplevd at livet ditt forandret seg etter det, da, eller? Absolutt. Men det er jo også sånn, altså, en prosess, det er sånn veldig sånn gradvis. Så det var veldig forandring der og da, og så svinger det. Så da var det på en måte, det var på en måte ditt moment, der du bare, ok, etter dette, da er du på en måte all in da, på en måte at du, ok, jeg skal prøve å vokse, prøve å lære, og så er det forskjellige utfordringer i livet ditt, liksom, som du opplevde da. Ja. Absolutt. Masse utfordringer, og det var jo mer det å kunne kanskje starte å bygge karakter, da. Starte å bygge selvtillit kanskje på nytt, og Selvtillit på at du er bra nok, liksom? Eller selvtillit på utseende, eller sangstemme, eller hva opplever du? sangstemme hadde jeg ikke tenkt på. Vi er ikke helt der ennå. Nei. Nei, det handler bare om å kanskje være morsom, eller nei, kanskje pen først og fremst da. Og så morsom, og nummer 2. Flink på skolen, for så vidt. Og, ja, og kjæreste, altså jeg var veldig sånn her guttegæren, det har vært hele, lurer på hvorfor det. Jeg har sånn skikkelig opptatt av gutter, liksom. Jeg tror det er fordi at jeg hadde dårlig selvtillit, og jeg trengte liksom bekreftelse fra liksom gutter om at ja, jeg var liksom pen. Men det er liksom sånn også noe Gud, altså det tror jeg er liksom superviktig tema. Det er jo det jeg har liksom lyst til å gi til alle konfirmantjentene som jeg drev og jobbet med. Hvor liksom hvordan det der egentlig funker, at det liksom sånn bekreftelse fra gutter, det er liksom, det kommer aldri til å fylle noe tomrom som dere håper på. Og vi tar liksom ofte, hvis vi er på leir og sånn, så tar vi ofte en sånn derre girl talk, der vi liksom tar med jentene inn på et eget rom, og liksom endelig får lov å snakke om liksom jeg synes jeg har liksom feit rumpe, og liksom at de kan si liksom sannhet, fordi det er på en måte, ikke sant, the truth shall set you free. Etter at jeg skjønte det, så var det sånn, vet du hva, man trenger faktisk bare å si det høyt, så slipper det taket, og så kan man få kanskje inn, ikke kanskje, men da kan man få inn liksom de der sannhetstankene fra Gud. Så er ikke det rart, liksom, at du kan si noe, Ja. som at det er hardt, og så det gjør at du liksom, Ja. liksom mister det, eller at det Ja. mister kraften, liksom. Ja. Synes det er interessant, og hva det er, liksom. Men ja, det er sånn der, det finnes ikke noe mørke når det kommer lys på. Mm, Det er jo litt sånn samme, interessant. det bare blir borte, og hvor blir det? For det har egentlig ikke vært der. Så når du sier det, så er det sånn, åja. Så Ja. er det på en måte ikke noe, så er det lys, da er det borte, da er det ikke noe mørkt. Ikke er på en måte bare fravær av lys, da. Sånt. Det er interessant, faktisk, ja. Ikke sant? Ja. Bare egentlig fravær av sannhet gjør at man tror en helt annen virkelighet som ikke finnes, egentlig. Men du opplevde at det var en reise, det med selvtillit spesielt, og kjennelse for andre mennesker og slikt? Ja, det tok jo kjempelang tid før jeg kunne stole på mitt eget utseende. Og stole på personligheten min. Men når du sier, hva mener du med stole på, liksom? Å føle deg komfortabel, er det det? Ja. Ja, slapp av, liksom. Og jeg trenger jo hjelp til det hver eneste dag, fortsatt. Så det er på en måte det som gjør at jeg ikke bare det, men det er liksom en stor del av hvorfor jeg på en måte ønsker å søke Gud hver eneste morgen, er for å bli bygd opp av ham. Altså at de tankene kan fjerne de negative tankene. Fordi det er ikke sånn at hvis jeg ser meg i speilet, så bare sånn heck yeah, sånn av meg selv. Da er det mer at
Gud må komme inn, liksom. Ikke bare på utseendet, det er på en måte, det er jo på, altså sangstemme, nå er det jo på alt, eller det er på, også, det er også på liksom, hvordan å ha en relasjon, og ha selvtilliten nok til å liksom stole på at, ja, men vi er venner, vi er ikke bare venner fordi jeg har en bra dag og er morsom og kul, vi er venner fordi hun er glad i meg på ekte, og vi kan gi hverandre noe i tykt og tynt. Altså, jeg synes livet er har alltid vært kjempeskjørt, liksom. Altså, selvtillit, man må ha selvtillit på alt, for å kunne ringe en venn og si, hei, jeg har det litt kjipt i dag, tror du vi kan ta en kaffe? Jeg synes det er kjempevanskelig. Jeg trenger Gud til å liksom gi meg selvtillit, til å ta kontakt og gi av hjertet mitt, og få et stort hjerte, og ja, bare bygge karakter som gjør at man liksom tåler litt, da. Man kunne være sterk her i livet, liksom. Men hva er det andre ting du sier til de jentene, da? Synes det var interessant, hva er det du som prøver å lære dem? Er det andre ting du også prøver å liksom få dem til å se mer av, liksom? Forstå? Ja, det å miste nære, det er veldig mange som er jeg har opplevd mange konfirmanter som har liksom mistet bestemoren sin og vært sånn superlei seg for det. Og så har jeg jo, inntil nå nylig, så har jeg aldri mistet noen. Så jeg har egentlig aldri visst hva jeg skulle si, men det er på en måte, ok, jeg skal bare være her, og så be for de. Liksom be for eksempel, ja, navn, jeg kan jo ikke navngi, men be for ei spesifikt, der hvor vi liksom sitter, og bare det at jeg er der, det er liksom nok i massevis, egentlig. Så ja, det er jo for så vidt kanskje noe vi også har snakket om, og det å miste noen, og at liksom at jeg tror på en himmel, jeg tror på et liv videre, og at vi faktisk altså det er jo derfor jeg vil være her på podcasten i dag, fordi der her på jorda man kan misjonere og dele Guds rike, liksom. Altså når vi kommer til himmelen, da er det Guds ferdig. rike. Ja. Men det er også liksom derfor det er på en måte en slags mening med at å sørge kan også være liksom noe som gjør at vi kommer nærmere Gud, fordi eller i hvert fall har jeg følt det i det siste etter at jeg har opplevd et dødsfall i ganske nær, veldig nær relasjon. Så blir det liksom plutselig at det er Jesus som på en måte har tatt over henne som guardian, liksom som venn. At det er på en måte, nå er det de som er i samme dimensjon, og så er det jeg som kan tenke på at de er sammen, og vite på en måte at nå har de hverandre, liksom, og de har en perfekt harmoni der, mens før så var det på en måte jeg og venninna mi som kunne ha en harmoni her, og snakke om Jesus, og oppleve han der. Så liksom, ja, det er litt sånn, ja, jeg synes det er i hvert fall deilig å tenke på at det er ikke meningsløst at folk dør. På hvilken måte da? Fordi det var på en måte aldri her vi skulle ende opp. Og det er liksom, det er så bra. Det synes i hvert fall jeg er veldig bra. For det er sånn, hvis ikke så Det er ikke endepunktet, liksom. Hæ? Ja, det er ikke endepunktet her. Ja. Nei, Paulus sier jo til og med at døden er en vinning. Ja. Og det ja, det skjønner jeg på en måte at han sier. Han har satt i fengsel mye av tiden, og må ha vært ganske krise. Altså, de lovsang når de liksom ble pint, liksom piska, sånn der, yes, nå gjør vi noe, det er sånn. Ja, det står liksom etter at apostlene ble bankabisk, så gikk det og jublet liksom. Jeg har fått kjent på det med å bli med forfølgelse. Ja, det er helt rart. Ja, for hvordan med deg, Miriam, når det liksom, for du sier at
For jeg føler det er ofte lett å liksom bli sinna på Gud, eller pushe han vekk, når det er noe ondt som skjer. Fordi vi sier jo at Gud er god, men det her er ikke godt. Så hva gjør at du ikke tar det steget vekk fra Gud, men som du sier at du føler at du nesten, at Gud har tatt imot, altså hva gjør at du kom på denne tankegangen, eller hva gjorde at du tror og føler at dette er en sannhet, liksom, i det? Hva da? At det liksom andre stepper vekk fra Gud, på en måte, når det skjer hvis de mister noen, kanskje. Ja. Føler at han er god, men det var jo noe som skjedde. Men hva gjør at du ikke gjør det, kanskje? Ja, det er jo på grunn av jeg kan det er så innmari bra. Ja. Den her boka, brev fra en skeptiker. Egentlig så kanskje det er litt fordi jeg hele tiden tar fram ting jeg har lært fra den boka, underbevisst, egentlig, og kanskje bevisst, noen ganger. Fordi det er liksom, det er ikke et spørsmål jeg sliter med det ondes problem. Fordi det er på en måte, det spørsmålet har liksom blitt logisk for meg. Det er liksom Akkurat ondes problem. Ja. Liksom, altså, hvordan kan Gud være god når det skjer så mye ondt i verden, og at det er barnekreft og sult, og liksom ikke minst sånn katastrofer som ikke er menneskeforskyldt engang. Som bare rammes, liksom. Ut av det blå, ja. Men nei, jeg føler at jeg liksom lærte at Gud ga på en måte ikke bare menneskefri vilje, men den ga oss liksom jorda og universet fri vilje, og den skulle klare seg selv. Den skulle være selvstendig. Så det er ikke sånn at Gud må på en måte dra sola opp, fordi den går liksom, den spinner på naturlig vis, og det er krefter som holder det sånn. Det er liksom law and order. Fysikk er ekte, liksom, og det klarer seg selv. Altså, det er ikke sånn at jeg tror at hvis Gud hadde dødd, rart sagt, men da Ja. at det hele kunne fortsatt å virke, det har jeg ikke peiling på, men jeg tror i hvert fall at han ikke må liksom sitte og liksom Ja, det er en kul greie. Dra av sola. flytte på den, og ordne sånn, og liksom være sånn derre puppet master, liksom. Men den frie viljen til universet og oss mennesker, og dyr og planter og alt, den var liksom ugjenkallelig, så han kunne ikke på en måte bare la den komme og gå. Han måtte gi den 100%, og da kunne han ikke trekke den tilbake. Det er liksom det. Så da Ja. Og venninna mi, hun tok sitt eget liv, og hun var fri til å gjøre det. Selv om jeg kunne ønske at Gud hadde stoppet henne, liksom, eller liksom tvunget noen til å liksom møte opp der og da, og liksom gå inn i bilen og si sånn, hei du, stopp, liksom, eller si ifra til meg, for eksempel. Gud i det minste kunne sagt fra til meg. Og selvfølgelig, han gjør det av og til, og ofte. Han intervene, det gjør han jo. Men jeg lærte også i den boka, jeg synes det er en fantastisk bok, at liksom ringvirkningene, Gud er liksom, han er jo all powerful, all knowing, så han på en måte skjønner ringvirkning av alt. Og når ringvirkningene, liksom summen av disse ringvirkningene blir til det beste, så skal det skje. Liksom. Da må vi liksom stole på det, som heter det. Ja. Det er ikke sånn Gud stopper alle dårlige ting som skal skje, for da er det jo ikke noe fri vilje. Men han stopper visse ting fordi han ser at ringvirkningene, summen av alle virkningene på den personen og det kontinentet og alt blir liksom bare katastrofe. Da stopper han det. Det er liksom teorien i den boka her, da. Og jeg forklarer det jo på en måte på en barnslig måte som gjør at man sikkert ikke tror på det. Ja, som du i hvert fall, ja. Ja. Og du prøver. Men i den boka her så er det liksom, det er så bra forklart at jeg, som en sannhetssøkende person, tenkte at ja, jeg kjøper den. Det
er logisk. Det synes jeg høres ut som Gud, ut fra alt jeg vet om han, og ut fra det står i Bibelen, og om på en måte fri vilje og hva det egentlig er, så synes jeg det virker logisk at den grunnen til at Gud noen ganger intervener er fordi summen her, det er ikke verdt det. Så her stopper vi det mennesket fra å ta livet sitt, og den personen kommer til å på en måte klare resten av livet og turn it around, liksom. Eller og så videre og så videre. Sånne type ting, det er bare sånn Gud klarer. Ja, men det er bra måte du sier det på, at det er på en måte, som vi sier, det er en teori, men så føler du, som du sier, du prøver å søke sannhet, og du, med din forståelse, leser Bibelen, prøver å forstå, og så er på en måte det, liksom, Bibelen er grunnlaget, og så blir det sånn, ja, det make sense her, det er ikke noe sånn, som ikke funker. Ja. Så det er en kul måte at du liksom bruker på en måte sannhet du har hørt, og bruker Bibelen til å se at, åja, det han her sier, ja, det tror jeg er vi kan faktisk linke her, med det han sier. I stedet for å bli sånn, åja, denne boka her, det er liksom The Bible plutselig. Ja, nå er denne blitt Bibelen. Ja, ikke sant? For det er kult at du liksom, men fortsatt har den sannheten, den Bibelen, veldig, veldig sunn og veldig interessant måte å høre på. Og du sa, du brukte også bare sannhetssøkende. Ja. Det er sannhetssøkende. Hva mener du med det, på en måte? Og har det vært hvordan har det vært viktig for din forståelse av Gud, da? Og hva betyr det å tro, egentlig? Ja. Når du sier sannhetssøkende? Ja. Hva betyr det å tro, ja? For tro er jo ikke sannhet nødvendigvis. Eller jeg skjønner spørsmålet på en måte, fordi det For du nevnte tidligere liksom det med å tro, og at det er viktig at vi tror. For at ingen av oss har jo sett Gud, ikke sant? Men vi er alle sammen sannhetssøkere. Så hvordan går liksom sannhet og tro, hvor møtes de? Ja. Hvis du skjønner da. Og så spørsmålet er liksom hvordan for eksempel denne boka da, som svarer på en del av disse vanskelige spørsmålene, da, ikke sant? Dype spørsmål som kan krasje litt med vår menneskelige forståelse av tro. Ikke sant? Hvordan kan man tro når? Sant? Og da har det trigget et eller annet inni deg da, som gjør at du vil ha et svar. Jeg får så mange tanker når du snakker. Alt for mange, egentlig. Så hvor skal jeg begynne? Men nei, hvis det er noe jeg tror, da må jeg finne svar på det. Så jeg klarer ikke å liksom bare si meg fornøyd der, egentlig. Men samtidig så er det jo fortsatt mange ting jeg ikke har svaret på, som gjør at jeg ikke nødvendigvis mister troa bare fordi jeg ikke har 100% svarene. Det er jo for så vidt sant, og det er jo egentlig fordi det er som å gifte seg. Man på en måte bare jeg er et menneske, jeg må komme meg videre i livet, jeg må velge noe. Greit, jeg går for det, og så ser vi hvordan det går. Og da liksom da går jeg for det 100%. Altså jeg kan ikke velge å gifte meg og så gå for det 50%. Da er man jo så screwed. Men det er jo litt sånn med Gud også, egentlig. At i starten så var det bare sånn, vi data litt, holdt jeg på å si. Veldig mye usikkerhet og ja. Ja, det er en kul måte å se det. Ja, er det det egentlig? Til fasen, og så liksom så Bibelen snakker jo som bride, altså det er jo veldig generelt veldig riktig. Ja, I den tiden vi får gå prosessen videre. Ja, fordi man blir jo forelsket først også, den prosessen der også. Og så plutselig så blir man usikker, og så må man ha mange svar også. Men tro har jo kanskje alltid vært litt rart ord, da, synes jo jeg. Om at jeg tror på Gud. Altså sånn, jeg stoler jo på Gud. Men tro er det liksom sånn, jeg tror at klokka er, eller jeg tror at det blir fint å være. Med mindre man har sjekket værmeldingen, da vet man, kanskje. Hvis Yr Man vet mer. Yr og storm er ikke alltid riktig. Ja, men jeg skjønner. Ja. Jeg synes i hvert fall det er jo på en måte et veldig morsomt spørsmål. Fordi tro og sannhet er jo på en måte polar opposites. Eller er det ikke det? Jo, ikke sant, man kan tenke det. Og ikke sant, du brukte ordet å stole på, ikke sant? Er det
hvor setter man det kontra tro? Og de er jo egentlig veldig knyttet, ikke sant? Hebreerbrevet snakker jo om tro, sant? En visshet om det en ikke ser. Ja. Sant? At jeg tror det også, jeg tror det er viktig overfor Gud at vi forstår hva det betyr å tro, da, sant? Igjen, ingen av oss har jo sett en person som liksom er Gud framfor oss, vi hadde jo dabba, liksom. Men det er ting i livet mitt andre ting jeg har sett, da, ikke sant? Mennesker blir helbredet, mitt liv har blitt redda, det er mange ting da som jeg kan se tilbake på, ok, det krever mer tro for meg å tenke at det ikke er en Gud, da. Det er så mange, jeg er ingen fysiker i det hele tatt, men, og jeg er ikke yrkesfag, men det er liksom så mange ting som bare jeg føler er så lett for meg å stole på når jeg tror på en Gud, da, ikke sant? Jeg trenger ikke å gå over and beyond for å leve med en fred om skapelsen og livet etter døden, ikke sant? Så jeg bare tenker på mange på min alder, går ikke folk og tenker på hva som skjer når man dør, sant? Vi leser jo, folk blir jo slakta på gata, ikke sant? I Norge, ikke sant? Random kriminalitet som skjer, da. Jeg tror det hadde vekt et spørsmål i meg, hvis jeg ikke gikk rundt og hadde en fred for hva jeg tror på, da. Jeg tror det hadde vekt et spørsmål i meg. Ok, hva tror jeg egentlig skjer? Og jeg er nesten overrasket over at flere ikke liksom toucher det spørsmålet, da. At folk virker veldig, veldig komfortable med tanken om, eller de tenker jo ikke, ja, ikke vite. Ja, det er sikkert forskjell på personer, da. Men igjen at jeg resonerer litt med det du sier om at jeg liker jo å se på meg selv som en sannhetssøkende person. Og det at også tørre å la seg utfordre da, av sånne store spørsmål, da. Ikke sant? Vanskelige spørsmål. Jeg snakket med en faktisk i går, da, som sa at han kjente ei på 5 år som hadde dødd av kreft, som var kronisk, og hun hadde en tvillingsøster som mest sannsynlig da også kommer til å dø av kreft. Snart. Og det er bare sånn, det er så trist som du får det, ikke sant? Og igjen da, han synes det var utfordrende. Ja. Og det er ikke at jeg har et veldig godt svar til han, men igjen så kommer han til et punkt hvor jeg har en fred, og den freden og den tilliten trenger ikke alle svar hele tiden, men jeg er veldig for å på en måte lete etter svar, da, sant? Ikke sant? Sannhetssøkende. Det er jo sannhetssøkende. Fint ord, altså. Ja, her om dagen så drev vi eller hadde en liten sånn bibelgruppe, og jeg kom på noe jeg ikke har tenkt på en stund. At liksom de gangene jeg har opplevd noe med Gud, så har det egentlig vært fordi at jeg har turt å liksom go out on the limb, liksom drite meg litt ut, egentlig. Kanskje foran noen folk, eller i hvert fall at i det minste at noen synes at jeg tar et veldig rart valg ved å gjøre det der, liksom. Det er det på en måte da. Det er da Gud har møtt opp, liksom. Når jeg liksom ropte, jeg lyver så mye, altså, jeg kunne liksom, det kunne skjedd at ingen andre sa noe, ikke sant? Det kunne skjedd. Alle bare, hæ, Miriam, gotcha. Ja. Sånn der, liksom, lurte deg. Ja, så altså, det er liksom en risk. Det er på en måte det er det som jeg tror Gud digger, egentlig. Altså, det er troen kanskje kommer inn av, at du risker, tror. Det, ja. Sant. Det er kanskje, ja, det er det som egentlig er tro. Ja. Så det er ikke bare at man er sannhetssøkende, men det er at man våger å hoppe inn i det ukjente, liksom. Og det som jeg bare tenkte på nå også, er jeg mener også at i hver ende som du utforsker, si du utforsker spørsmålet rundt hvordan ble verden til, ikke sant? Noen vil jo nesten ha det som en sånn definerende spørsmål for om de, hvor mange år, hvor mange år, hvor mange sånn, og bare alle områder, så tror jeg i enden av alt, så finner du Gud som svar. Og så jeg vet ikke veien til enden av alt det, men jeg er overbevist om at i hver ende så kommer vi fram til en Gud. Og så det er derfor jeg synes det er superviktig at det er folk som, altså kristne forskere, ikke sant? Kristne folk som stiller veldig, veldig vanskelige spørsmål. Og så er det ting vi har over mange tusen år, så har vi fått svar på mye ting, ikke sant? Vi forstår mer av universet.
og det er masse bevis der, da, ikke sant, og vi graver jo opp historiske steder som står i Bibelen der og der og der, og så finner vi det der og der og der. Og så det er så key at vi har de folka, og at vi faktisk, vi går en prosess som Kristi kropp, og finner en del av disse svarene. Så det, jeg sier ikke at det ikke er viktig, men igjen, det er ikke sånn at, ok, hvis vi ikke finner det bygget her innen neste år, så tror ikke jeg på Gud, ikke sant? Da sier ikke jeg uttrykk, da Det er kanskje det jeg vil presisere da, når vi snakker om det med tro, ikke sant? At folk, det er veldig mange ultimatum, ikke sant? Ok, hvis jeg ikke skjønner dette intellektuelt, så tror ikke jeg på en Gud. Og det er på en måte det, jeg tror man spenner litt bein på seg selv, da. Så, og jeg lever igjen da, med den tilliten til at i hver ende av hvert spørsmål, hver tankerekke, hver utfordring, så er det et svar som peker på Gud. Fordi vi tror at han er grunnleggeren av alt, da, ikke sant? Altvitende, en hellig stor Gud, som også er veldig god. Så, Faktisk. Det der gjelder jo sorry, jeg avbrøt deg. nei, jeg skulle bare avslutte med å si at liksom det, men og det burde ikke, det stopper meg heller ikke fra å ville vite mer. Nei, ikke sant? Og det er jo tøft gjort, liksom. For det er jo ikke altså, ja, det er kanskje ikke så vanlig når det kommer til, i hvert fall, Gud, da, å søke til Gud, og liksom tørre å utsette seg for å virke helt dum i huet, og liksom søke noe så weird, liksom. Men samtidig, det er ingen som forventer at det skal komme noe godt ut av livet hvis man ikke møtes på halvveien. Sånn, man kommer jo aldri til å få en eneste venn hvis man ikke søker en venn, ikke sant? Så, og aldri en eneste jobbtilbud hvis man ikke på en måte går på et intervju, eller tar og søker på en jobb. Så for jobben, så derfor får prøve. Ja. Ikke sant? Og hvorfor skal man på en måte da forvente fra Gud at man skal finne Gud uten å engang gidde å søke han? At det er sånn, nei, men han skal komme til meg. Det er sånn, akkurat det blir litt sånn lei meg på menneskehetens vegne, holdt jeg på å si, og mine egne vegne, de gangene jeg er sånn der, nei, men nå får Gud komme til meg, liksom. Ja, for hvordan føler du det, for eksempel i bransjer som artist, eller som jobber med musikk? Det er jo veldig mange folk der som du kanskje kommer i kontakt med som på en måte tror, men de gir hva det de egentlig gjør, og så er det, har du hatt mange samtaler med dem om det, for eksempel, eller er det forskjellige? Ja, det er jo liksom et knippe mennesker som har kanskje villet liksom høre litt på, ja. På mitt det er sånn ytterst få, liksom. Vitnesbyrd. Ja. Vet dere hva som skjedde med meg da jeg var 14? Alle var, ja, det vil vi gjerne. Ja, det vil vi gjerne, ja. Det var sånn, nei, det har jeg ikke hørt. Men det er kanskje mer at man bare er, liksom. At jeg bare er meg, og så kanskje de kan merke at hun der har i hvert fall noe litt annerledes. Og det føler jeg at de fleste kanskje tenker at ja, hun er ikke helt sånn som oss, på en måte. Ja, for hvordan var det, for eksempel, jeg husker din første, liksom, da du kom litt ut og fram, var det sånn der The Voice, for eksempel. Ja. Var det liksom var det noe der du liksom, ok, Gud, jeg skal prøve liksom, gjøre noe her, eller hvordan var det for deg der, liksom? Eller prøve å Det var jo flagge Jesus, men liksom jeg vet ikke. Ja, nei, det var aldri noe sånn Jesus-flagging, det var bare sånn Miriam-flagging, egentlig. Sånn. Jeg kan synge, tror jeg. Håper jeg får masse liksom selvtillit av dette. Og så liksom, greit. Det fylte ikke tomme i det hele tatt. Interessant. Så jeg husker faktisk veldig godt når jeg hadde kommet til sånn 3 sånne turer, 3 sånne program på vei, da. Da er jeg sånn, jeg strigråt i bilen på vei til et eller annet sted. Jeg tror det var faktisk friskolen reunion eller noe sånt. Hva gjorde det? Tilfeldigvis, ja. Og bare sa sånn, Gud, jeg har ikke lyst på noe av dette hvis jeg skal miste deg, hvis jeg skal ikke liksom ha deg med på every step of the way. Og liksom for meg var det helt ekte, jeg bare gråt, sånn ekte tårer, for det var liksom, ja, jeg mente det. Det var sånn, det her vil jeg faktisk ikke ha.
Det var fordi du liksom du skjønte og følte, oi, de 3 andre episodene nå, eller med Voice, var liksom bare rart, liksom, mente du, eller hva? Ja, det var kanskje ikke helt liksom meg, på en måte. Sånn, det var jo litt sånn derre ja, du må være sånn og prøve å ikke si for mye sånn, og være litt i den ramma her, liksom. Og skrive under på de kontraktene her, og ja. Litt sånn at jeg ikke følte at jeg kunne være liksom hel, på en måte. Og siden det var det jeg følte, så ble det litt sånn yes. Eller sånn der, ikke det jeg håpte at det skulle være. Så det var bare at det var en good run, men så på grunn av at liksom jeg følte også litt at nei, jeg har mer lyst å det føles ikke helt riktig for meg å fokusere så mye på meg selv. Det føltes ikke sånn yes, liksom, jeg gleder meg ikke til å være med på neste program. Jeg på en måte bare hadde ikke lyst. Nei, jeg hadde ikke lyst. Du hadde faktisk ikke lyst? Nei. Så en av de siste, hvor langt kom du igjen da? Jeg husker ikke, var det som siste gang du liksom bestemte, du var sånn, ja, yes, det var egentlig litt deilig å bli ferdig. Ja. Jeg var helt klar for å være ferdig. Så det var liksom, jeg hadde bestemt meg egentlig for at det her er liksom min siste gang. Jeg ville ikke. Jeg hadde også sagt ifra liksom til noen at, bare sånn, til Marte som var min, på en måte mentor, selv om det var Josef, så sa jeg jo uansett ifra at liksom, nå håper jeg du kan kanskje dra i noen tråder, fordi jeg har ikke lyst til å være med mer. Og dere har jo ikke lyst til å ha med en person som ikke har lyst til å være med mer. Det ser bare dumt ut. Altså, da kommer jeg jo ikke til å gjøre noe bra performance for dere. Og så gikk jeg jo ut den kvelden, og det var jo kjempebra. Og så uansett så skulle jeg rett videre til Kenya og drive og synge der, og synge på en sånn misjonstur, og ja, jeg hadde liksom mye mer lyst til å gjøre sånne ting da. Jeg var veldig klar for det da, liksom. Samtidig så var det ikke sånn at nei, nå skal jeg bli misjonær i stedet for. Det var bare at liksom ok, nå trenger jeg noe annet for en stund. Og så fikk jeg uansett bredspektra sånn antibiotika, fordi jeg fikk blodforgiftning og Ja, den Kenya-turen? Ja. Nei. Så jeg lå bare på sykehuset hele den turen. Jeg fikk sunget kanskje sånn 2 ganger, og så var jeg bare rett på sykehuset, og så dro jeg hjem og fikk tilbake alle pengene fra forsikringsselskapet. Norsk forsikring, ja. Ja, det er det. Ja, godt å vite. Ja, full coverage. Ja, cool. Så det er helt konge. Men det var bare på en måte en liten sånn avsidegreie der, og så var det sånn, ok, men jeg skal ikke liksom være misjonær, det var ikke det jeg følte jeg skulle heller, og så plutselig så var jeg inne i musikkbransjen og fikk masse spørsmål om å synge på. The Voice gjorde jo på en måte sånn at jeg kunne få spørsmål fra for eksempel D-Sound om å synge med de, og for eksempel videre, liksom fra andre mennesker også, og litt sånn partyband, og ja, kunne få liksom litt økonomi, og litt navn, og klarte å liksom lage litt låter, jeg liksom fant liksom litt talentet gjennom The Voice da. Så det ga meg jo masse, det var bare at det er en tid for alt, så den tiden var over ganske kjapt. Ja, for jeg husker jo også du ble på Melodi Grand Prix for eksempel da. Ja, Hva var reisen inn til det? Var det etter Voice med en gang, eller var det en stund etter, kanskje, eller? ja, det var vel kanskje egentlig bare 1,5 år etter. Ja. Var du da, følte du at du var litt sånn annerledes der, at du liksom, ok, kan være litt meg selv der, eller var det fortsatt liksom en reise da? Nei, fordi der var jeg egentlig tilbake i sånn der litt dårlig selvtillit og sånn, tror jeg. Fordi jeg hadde sånn der at jeg egentlig skulle liksom gifte meg med han jeg var sammen med da, og så følte jeg liksom at det var liksom et eller annet som skurra, og liksom på en måte var drømmen min om å gifte meg egentlig knust, fordi jeg hadde hatt sex for ekteskapet, og da liksom og da, mamma var jo så lei seg for det, da hadde jeg i hvert fall ikke lyvet om det da, så det var på en måte et steg bedre enn sist gang jeg var 14, men det var fortsatt sånn jeg er seriøst tilbake der, at jeg liksom føler at nå er jeg ikke god nok for Gud, og liksom livet suger, og liksom, ja, det var liksom plutselig så var jeg blitt sånn
liksom avstand fra meg selv og Gud og sånn igjen, da. Det skjedde samtidig som MGP-greiene. Egentlig mange andre ting også. Det var vel sånn Jeg tror egentlig jeg var litt sånn liksom prøvde litt å liksom ikke være helt sånn kristen, tror jeg. Liksom i den perioden at jeg liksom tenkte sånn jeg tror jeg må sjekke liksom på nytt om Gud liksom elsker meg for den. Ja, igjen, liksom. Ja, så shit, må jeg være perfekt? Fordi jeg tror ikke jeg orker det. Nå må jeg liksom teste Guds kjærlighet på nytt, eller kanskje bare teste livets grenser og mine følelsesgrenser og hva jeg tåler av verden. Det er interessant at det er sånn 14 år Miriam prøvde liksom å teste det der, og nå er det på en måte til en nytt, egentlig nesten ny level på en måte, og så skjønte at, oi, her er det en ny testing, er det sånn ja, ikke sant? Nesten? Ja. Through the fire. Ja. Atter en gang. Ja, så jeg tror det var litt sånn at det ble sånn 10 år, eller 5, ja. Mange år siden. 10 år etterpå. 10 år etterpå. Og hva gjorde dette at du kanskje knakk koden i denne situasjonen, liksom, eller? Eller var det bare at dette her tog lengre tid, eller? Ja, det tok en del år. Selv om jeg fortsatt var sånn 100%, nei, ikke 100%, for det går jo nesten ikke. Men jeg var liksom kjempegira på å dele Jesus til andre, og jeg var også gira på å oppleve han selv, men jeg levde i synd, så det ble vanskelig. Ja. Så det ble litt sånn dobbeltliv, samtidig som jeg bare visste jo egentlig, jeg vet at du fortsatt elsker meg, jeg klarer ikke å liksom komme ut av liksom den derre syndige greia, sånn derre den derre at jeg hadde på en måte lyst til å ikke være ikke leve kristent. Jeg hadde liksom lyst til å kunne drikke. Jeg hadde lyst til å kunne ha sex for ekteskapet. Sånn, det ble ikke logisk for meg. Hvorfor skal jeg ikke ha lov til dette? Jeg ble sur, liksom. Sånn. Slutt å tvinge meg. Ja. Kan du slutte liksom å tvinge meg til å være en jeg ikke er? Tingen var jo bare at på en måte, Gud er sykt tålmodig, så han hadde massevis av tid, og han hadde masse tålmodighet, og kunne på en måte bare jeg er klar for deg når som helst, liksom. Så altså, i det sekundet jeg var på en måte klar til å liksom velge ham på nytt, og det skjedde jo mange ganger, jeg valgte ham på nytt mange ganger, og så valgte jeg bort igjen, så det ble litt sånn limbo. Ja, for jeg føler det her er nesten det er jo the question, at nesten alle føler det, hvis ikke du er kristen på en måte, for det er nesten en kjerne at folk som ikke følger Gud, føler at, ja, men det må det tvunget til noe, ja, men jeg vil jo ikke det, men du vil det, men jeg er tvunget. Men hva var det som gjorde at du, i hvert fall som du sa, du ga deg liksom til Gud? Hva betyr det liksom, for en person som kanskje ikke, har kanskje opplevd det for mye, at liksom, jeg vil jo ha sex for ekteskap, eller jeg vil drikke, jeg vil ha frihet, liksom. Men hva gjør at du, Miriam, valgte det? Ja, det er ikke tvangstrøye, mest sannsynlig, som jeg håper ikke du føler da. Hva gjorde at det ikke blir en tvangstrøye, liksom? Ja, sånn til slutt, på en måte. Ja, på en måte da, eller du sa også, ja. Ja, fordi, ikke sant, når jeg liksom velger Jesus litt sånn, at vi kommer litt sånn sammen igjen, og jeg tør å på en måte si sånn, unnskyld for alt jeg har gjort, og ok, men kanskje jeg skal liksom klare det nå, denne gangen. Og så liksom, siden jeg ikke klarte det, så ga jeg liksom litt opp i noen måneder til, og så liksom, så det blir jo litt sånn, jeg føler det er som, når man liksom er i et forhold der hvor mannen slår. Og sikkert det skjedde opp, med det. Ja, nei, men det har jeg ikke vært i. Men det at han da liksom sier sånn, unnskyld, jeg skal aldri gjøre det igjen. Ja. Det er liksom, det var sånn jeg var mot Jesus. Det var sånn her, unnskyld, jeg skal aldri gjøre det igjen. Og så på en måte visste Jesus så godt sånn,
kommer til å skje igjen. Liksom jeg kjenner deg, liksom. Jeg vet på en måte akkurat hvor ekte den unnskyldningen er, og jeg vet cirka hvor lenge du kommer til å være i. Jeg vil bare føle at liksom, han kjenner meg såpass godt at han skjønte liksom at det trengs noe mer enn bare denne unnskyldningen her, men selvfølgelig skal jeg gi deg masse kjærlighet nå, fordi nå har jeg deg litt. Og du er liksom mitt elskede barn, og liksom bare, ok, sitt her på fanget mitt, så skal jeg gi deg masse kjærlighet, og så vet jeg at nå er det 3 måneder til jeg ser deg neste gang, men det hindrer ikke meg fra å liksom øse ut liksom det som er sannheten om deg, liksom, Miriam. Men jeg kan jo si at vendepunktet ble når jeg dro på Hjertefokus. Det vil jeg anbefale til alle podcastlyttere. Har dere hørt om det? Ja, det er mange som rundt det jeg har hørt. Ja. Jeg har ikke vært på det selv, men det er flere og flere som snakker om det. Det er sånn sannhetssøkende opplegg. Ja. Og sånn, go deep or go home. Ja, selv om det er ikke et grave, det er liksom, man er ikke kommet dit for å grave. Men det bare skjer naturlig at plutselig så kommer det opp liksom, ja, ting fra fortiden som har liksom vært sånne små løgner som kanskje har bygd seg opp, eller kanskje har gjort at man har blitt litt støkk på visse områder. For min del var det jo selvfølgelig det med sex for ekteskapet. Det var key på Hjertefokus. Og jeg følte også at Jesus var sånn, men Miriam, jeg ser at du ikke har villet. Altså, jeg ser liksom hele hjertet ditt. Jeg ser ikke bare at du har hatt sex for ekteskapet. Jeg ser liksom du har kjempet, du har strevd, du har grått. Du har villet liksom leve rett. Men du har ikke vært i den situasjonen at du har klart det. Og jeg føler at han har så mye nåde, liksom. Mye mer nåde enn jeg har for meg selv, og enn det på en måte i hvert fall enn det mamma hadde, på en måte. Hun liksom syntes det var veldig vondt og vanskelig at jeg liksom kanskje hadde skuffet de litt, eller ja, det var kanskje bare en følelse jeg hadde. Jeg har snakket med henne om det, og vi har liksom forsonet oss, men allikevel det er liksom Jesus er på en måte så full av nåde, liksom. Det er bare sånn endeløst. Det er ikke sånn som man tror. At på en måte Jesus er en sånn skolelærer som bare har du gjort leksene dine. Hvis ikke så må du sitte i skammekroken, liksom. Det er ikke sånn. Det er bare at syndens lønn er døden. Det er bare det. Lurer deg. Ja. Det er kanskje det med at når man virkelig opplever å bli kjent med Jesus, så bare ønsker man ikke lenger, ikke sant? Det er jo ikke nødvendigvis en sånn tvungen greie om at nei, jeg må avstå fra verden, bare. For å noen ganger så er det kanskje et rent offer for enkelte ting, men andre ganger så er det på en måte sånn, nei, jeg vet det er best for meg ikke gå etter alt som jeg selv mener er best, fordi de gangene jeg har gjort det, så å komme tilbake til deg, Gud, så ser jeg at ok, du har rett, ikke sant? Ja, altså det er det jeg bare digger med Gud, fordi at man kan ta logiske slutninger til slutt, så det er ikke bare at man til slutt har fått nok viljestyrke til å være en god kristen, men det er men til slutt så trenger man ikke viljestyrke engang. Det er sånn, det er det som ikke makes sense, det du sier der. Til vanlig så burde du ha viljestyrke, men så kan Gud forandre noe så mye at det ikke handler om viljestyrke engang. For meg var det en stor greie med pornografi, for eksempel. Kjempe, og så plutselig var det jeg vet ikke hvorfor, og så plutselig blir det bare sånn der det går ikke så vanskelig det langer. Hvorfor, liksom? Men jeg har mange som har en helt annen opplevelse også. Fortsatt kjemper, men det er sånn ok, mitt DNA, et eller annet som Gud gjorde at jeg bare det er ikke at, man kan ikke si at det er sånn, ok, det er umulig for meg, liksom, men jeg merker at det er ikke en sånn der kamp som det var, liksom. Men var det liksom et øyeblikk hvor du bare skjønte at det her går ikke i min egen styrke, liksom? Ja, altså, jeg tok en sånn det var en under en lovsanggreie når jeg reiste rundt, det var i Japan. Det var sånn, jeg så det for meg, og liksom gjorde en helt greie med at nå er det borte, og jeg skjønte, det er sånn, jeg skjønte at nå er det faktisk ekte. De andre gangene
så prøver jeg bare så godt jeg kan, men der så skjønte jeg at oi, nå er nøkkelen nå er det faktisk kassabord, for jeg har så mye kjennskap til deg og hvem Gud var, som gjør at jeg bare og etter den, 2013 desember, har liksom ikke hatt det sånn, det var liksom helt jeg hadde kjempeproblemer før liksom. Så det er noe med det som sier Gud gir deg plutselig, du trenger ikke å kjempe om det. Så det Nei, ja. Og det skjedde jo nesten før jeg var ferdig med problemet også. Fordi at det er jo ikke, altså sex for ekteskapet, det er egentlig en liten sånn tricky greie. Fordi at hvis, det må jo, man er jo to om det liksom. Så begge må egentlig ville vente. Hvis bare den ene personen har liksom fått en epiphany noe sånn skikkelig sånn, jeg er helt sikker på, og jeg har ikke lyst engang. Men jeg vil ikke slå opp, så da må jeg jo. Altså det var et problem kjempelenge. Så jeg trengte liksom, jeg trengte at den jeg elsket også skulle få det samme epiphanyen. Ellers så måtte jeg jo slå opp. Så det ble sånn kjempedilemma. Eller altså, det ble så var det heter sånn ultimatum. Enten så slutter vi av sexualekskapet, eller så slår vi opp. Men jeg er ikke den mest sånn som klarer å stå for det jeg sier. Så da ble det sånn, men vi kan være sammen et halvt år til og prøve. Og så egentlig så, ja. Så hjertefokus for meg og mannen min, det ble liksom svaret på det forferdelig store problemet der, som holdt på å ta knekken på meg i mange år, liksom. Selvtilliten og altså frimodigheten, ikke sant? Og frimodigheten is key. Det er liksom, hva har vi hvis ikke vi har frimodighet? Så og det var en helg eller uke, og da, det var nesten en sånn turning point for deg, så da, ok, nå er jeg på en måte på lag nesten nå, med han og liksom. Jeg kjøpte min egen leilighet, med tanke på at vi skal for det første flytte fra hverandre, og hvis ikke det skjer noe mirakuløst, så er det over liksom for alltid og sånn. Og mamma var så glad. Og jeg bare, absolutt, så kjøpt. Ikke vær så glad. Og så, ja, da skjedde jo det mirakuløse at vi ikke fikk plass på hjertefokus, men så fikk vi plass allikevel. Altså, vi meldte oss på, og så var det ikke plass, og så fikk vi plass, og så hadde vi ikke penger, og så fikk vi liksom halv pris, og da gikk det helt fint, på en måte. Eller vi fikk vel halv pris av halv pris, eller et eller annet sånt nå. Det var en dame som heter Hege. Og det også for mannen min var sånn der, oi, er det sånn kristne gjør det, liksom? De bare gir halv pris. Bare fordi de vil at folk skal oppleve Jesus så sterkt at de offrer alt, eller de bare offrer på en måte common sense. Offrer sånn business mind, og er sånn heart mind i stedet. Så jeg synes det var helt konge, og da møtte vi Hege, som snakket rett inn i hjertet på mannen min, og han ble forvandlet, og ikke minst at vi to fikk en ny sannhet mellom oss. Altså, vi hadde liksom på en måte noen timer der vi bare sånn, du, jeg har egentlig løyet til deg om dette her i noen år, og liksom, ja, forresten, du, jeg stjal egentlig på den tiden i livet mitt, det har jeg ikke sagt til deg før, altså sånn, litt sånn der, ja, det skjedde liksom, men altså, for hver løgn som vi tok opp, som vi på en måte merket at hadde i hvert fall påvirket oss mer enn bare å spise is midt på natta, eller whatever, så tok vi sånn der, ok, nå må vi be om at det skal at alle bånd skal kuttes. Og så gjorde vi det for hver løgn, da. Selv om det bare var sånn, gidder vi det på denne? Ja, vi må det. Og så satt vi liksom, og da bare til slutt, så liksom, når man opplever sånne ting, så bare kommer tårene. Ikke fordi det er så mye føleri, men det bare er sånn med mennesker. Når man er i sannhet, så blir det vakkert, da. Og så dro vi jo hjem derfra og bare sånn, vi skal gifte oss. Det blir oss. Ja. Var ikke det crazy for deg bare å føle det? At det bare
Du trodde egentlig ikke på en måte det, men du hadde håp. Nei, jeg trodde jeg kom til å gifte meg en eller annen gang, men med sånn sorg i hjertet, sånn. Dette er ikke et ordentlig giftermål, fordi jeg er skitten, liksom. Ja, du gjort det feil, eller hva? Gjort det feil, ja. Jeg fortjener ikke egentlig å liksom være en ren brud med hvit brudekjole, liksom. Det fortjener ikke jeg, etter alle disse årene med nye sjanser fra Jesus, og så har jeg screwed up, altså. Ja. Det var bare løgntanker. Ja. Eller også på en måte, det er jo også sant fordi, det er jo løgntanker at man ikke er god nok, men det er jo uansett sant at liksom løgn kan forvitre meg, eller, ja, hvis dere skjønner hvor jeg vil hen, at det er jo ikke bare... Samvittigheten får seg en trøkk over tid, da, sant? At den blir litt sånn nummen nesten. Det jo. Ja. Jeg kunne jo ønske at den ble litt mer nummen, fordi jeg sleit veldig. Og litt for lett noen ganger, ja. Men det er veldig interessant å høre liksom din reise på det, og tanken din, og igjen liksom det du var inne på med meldingen som du ville gitt til, eller som var viktig for deg å gi i konfirmasjonstida også, fordi elevene lærte. Så hvis det liksom er en ting du skulle sagt til de som hører på nå, hva ville det vært? Altså det viktigste for meg å gi til konfirmantene, det var jo egentlig øyekontakt. Kjærlig øyekontakt, liksom. Fordi tid og kjærlighet og oppmerksomhet, ikke bare når de gjorde noe bra eller gjorde noe dårlig, men bare liksom uavhengig. Så det er liksom egentlig det jeg vil gi konfirmanter, ikke bare sånn nå skal vi lære om Jesus, liksom. På en måte ubetinget kjærlighet, eller ubetinget godhet til de. Ja, for da hører de jo på meg etterpå. Og ikke sant, ut fra vitnesbyrdet så opplever jeg å høre det er jo det du har erfart selv også, da, ikke sant? Så Ja. det er jo nøkkelen, ikke sant, ut fra vitnesbyrdet, det deler at opplevelsen av å vite at ok, jeg er elsket uansett, og det går ikke på hva jeg får til og ikke får til, da. Ja. Og i det skaper jo på en måte et ønske om, ok, Gud, jeg vil forandre på ting, sant? Ja. Mm. Og hvis jeg skal si en ting til podcastgjengen, så er det jo egentlig at Jesus kommer aldri til å gi opp. Mm. Så det er på en måte trenger ikke å bekymre seg for at han har snudd ryggen, eller har tenkt til å si til Gud at nå lukker vi den døra der, liksom. Mm. Den kommer til å være åpen, og for å smake og kjenne at Gud er faktisk for deg, så må man faktisk også ta en bit og ta den inn i munnen for å liksom, man må også gjøre et lite aktivt valg. Hvis ikke så ser man bare på den, og det går ikke an å smake hvis man bare ser. Så det er liksom sånn, det er to ting. Jesus kommer aldri til å slutte å tålmodig vente. Samtidig så er det også ofte også å ta det ene steget, liksom. Det var kjempefint, Miriam. Tusen hjertelig takk for jeg tror vi bare avslutter podcasten her, og vi er kjempetakknemlige for din åpenhet og Ja, virkelig. ja, god samtale, der vi bare får høre din visdom, for du har utrolig mye visdom, Miriam, jeg håper du vet det. Med det du sier, og det du har opplevd med mennesker rundt deg, så ja, er det noe mer vi burde si eller gjøre, Ludvig? Det er vel ikke det? Det er ikke det, nå tror jeg. Ja, men det, takk for nå, og så håper jeg at vi ser folk neste uke, til ny gjest, og nye muligheter, så da tar det oss med. For et liv. For et liv, podcast med Ludvig og Bjørte.